Jo, hva skjer folkens, og hjertelig velkommen tilbake til en ny video. Og velkommen til den årlige julegavevideoen. En video hvor jeg går gjennom gavene jeg fikk til jul, enkelt og greit. Og som vanlig kommer jeg rett fra selskap, klokka er 2. Litt skjev i skøytene. Men det er tradisjon, så vi må gjøre det. Så første tingen har jeg faktisk på meg. Ja, det er nemlig jakken. Det er derfor jeg har på meg jakke inne, folkens. Jeg er ikke crazy. A little low-key, clean perkis. Parkas. Fikk den jo litt før jul, så var jeg litt av førjulsgave. Så that's the first one. Da kan vi vel egentlig ta av den. Videre her så har vi en boks. Jævlig fett. And what's in the box? Jo, nemlig et SD-kort, eller ja, minnekort til kamera. Men som dere ser da, så fikk jeg ikke noe SD-kort med her, så jeg vet ikke helt hva tanken bak den var. Neida, jeg fikk det med så klart, men jeg bruker det da nå. Og ja, man kan aldri få for mange SD-kort og minnekort. Jeg går jo alltid tom for plass på de, så må drive og slette masse klipp hele tiden. Og ja, nå har vi i hvert fall et nytt minnekort med mye plass. Videre her da, så har vi en toalettmappe. Den fikk jeg til jul, men vi har også noen greier oppi her da. Litt godsaker. Noen ting som pleier å være en toalettmappe, andre ting som man burde holde langt til den toalettmappe. Neida, men litt sånn rituals, dusjsåpe og sånt. Nei, det kommer godt med. Så har vi litt av Dior deodorant her. Videre oppi den goodiebaggen her, så har vi da en hårsle. Renati, det er den jeg bruker. Og man kan aldri, og da mener jeg aldri, ha for mye hårsle, folkens. Husk det. Ja, videre oppi her. Underbukser. Bare litt sånn ting som er greit å ha. Og så har vi en veldig, veldig hemmelig konvolutt her. Og inni her er det veldig classified og confidential det som står. Så det blir ikke noe høytlesning her. Neida, men jeg har jo fått litt kort og sånn. For i år så har jeg ikke hatt så mange ønsker bortsett fra sånne ting jeg trenger. Daily use greier. Men jeg har for det meste ønsket meg penger. Så jeg kan ikke love at de tingene jeg viser i videoen her blir sånn ekstremt spennende. Kunne vi fått inn en neste der da? Neste gave. Shitloads med Nike treningssokker. Good. Det sier ikke stopp der, folkens. Dette er jo egentlig en gave jeg ga, da. Så det blir litt feil å ta den fram her, men det er da en airfryer som jeg ga til famen, da. Men jeg tror nok low-key at jeg kommer til å være den som kommer til å bruke den her best. Så jeg ga den jo til famen, men på en måte, you know. Jeg har jo litt flere ting her, blant annet tøffler. Og så har vi Bjørn Borg pysjbukser. Og så nå, folkens, noe jeg virkelig hadde ønsket meg. Jeg begynte nesten å gråte da jeg fikk det her. Bare se på de her. Hey! Neida, men vi har noen funny Christmas socks. Så har vi litt diverse superundertøy, ullundertøy. Ja, det er ikke så vits å gå i detaljer der, men det var da det jeg fikk fysisk. Og så har vi jo litt shmoney. Litt penger fikk jeg også, det kommer godt med. And that's it! Jeg er super fornøyd og super takknemlig for alle gavene. Man kjenner man begynner å bli voksen når man liksom ønsker seg pysjbuks og ullundertøy og nei, det er trist. Men jeg håper i hvert fall at alle sammen hadde en bra jul. Kommenter gjerne nede i kommentarfeltet dine topp 3 gaver du fikk. Så skal jeg prøve å like og kommentere og svare og ja, vær litt aktiv i kommentarfeltet da. Og hvis du likte videoen, legg inn en like. Abonner hvis du ikke har gjort det før nå. Road til 50 000 abonnenter. Og nå er det snart 2024, folkens, og det er vårt år. Det er vårt år. Uansett, vi snakkes. Ha en god romjul. Ha det bra. Gutter og jenter. Seian. Honestly, I don't know who the fuck the trust is. You my friend or my foe. I'm a extra bro. Yeah, give me that clean ass roll. I remember back when I was younger, I was happy. Nowadays feel like no one understand me. I'm good at artists, silly, I'm bad, damn it.